165 sprudlende jenter og gutter i alderen 6-11 år har denne uka vært samlet på Strupe til årets fotballskole. På Strupe har det vært stort fokus på lek og moro, og det er ingen tvil om at dagene har bydd på mange gode opplevelser. Vi spurte, hva er det beste med fotballskolen? Å sparke ballen i mål. Ta straffe og nei, finte og skyte på rumpene til folk. Du lærer, og så blir det veldig morsomt når du har vært der en stund. Det er lært masse sånn, og det er fint og bra. Og så er det at vi kan lære å spille fotball og bli veldig gode. Det er å skyte på rumpen med instruktørene, og så er det å sparke fotball. Leder for årets fotballskole, Ida Granberg, er ekstra fornøyd med årets arrangement. Grunnen til det er at vi har lagt opp et helt nytt konsept, og da for de eldste. Vi har jo holdt på med fotballskolen nå i så mange år, og vi har jo sett, vi ønsker å bli bedre på, vi kan alltid bli bedre. Og da har vi sett at vi har hatt nedgang på påmeldinger på de eldste årgangene, og da har vi rettet noe fokus mot de eldste, og de har vi nå kjørt fra en hel uke, fra søndag til og med fredag, og kjører den på Risum. Og med dyktige instruktører, vi har lagt vekt på instruktørene på den eldste biten. Også på den yngste biten, men i hvert fall på den eldste. Og hvordan har tilbakemeldingene vært på det? Ja, det har vært kjempemorsomt. Jeg var med de to første dagene, og tilbakemeldingen fikk opp på Risum. Det var kult, og det var tøft, og det var supert, og akkurat som jeg er på Norway Cup. Og nei, det var kjempemorsomt. Og de siste dagene så har jeg jo stått her på Strupe og så tatt imot bussen. Og da kan jeg tydelig se, har det vært en tøff økt, eller har det vært en morsom økt? Ja, det var kjempemorsomt. På Risum er det siste dag for 41, 12 og 13-åringer som har vært gjennom et svært tøft program den siste uka. Men ifølge Stian og Petter har det vært mye bedre. Hva er det som er bedre? Man får spille mye mer, og det er mye hardere. Hva synes du er bra med fotballskolen her oppe på Risum? Det var morsomt. Ja, det er mye hardere trening og sånn. Det er ikke så mye lek. Og det beste med fotballskolen er Å spille sammen, alle sammen. Både jenter og gutter. Lære å finte. Skyte. Ja. Alt mulig rart. Spille fotball og møte venner og sånn. Har du noen spesielle opplevelser fra årets fotballskole som du kan fortelle om? Ja, vi var på FFK-stadion, og så fikk vi være ballgutter. Og det var ganske moro. Jørund Valseth har sittet i førersetet for fotballskolen på Risum. En for tida delvis bevegelseshemma Valseth har hatt full kontroll fra klasserommet vegg i vegg med kunstgresset. Han forteller om god respons på det knalltøffe programmet som er lagt opp for de eldste deltakerne. Det har fungert meget bra. Dette er jo første året vi splitter det sånn som det er gjort, og fått veldig fin respons, og sleter det helt sinnssykt ut. Og det har vært dødstrett, altså. Og nå er det jo siste dagen her, og nå begynner det å tære på kreftene til ungene. Jeg ser at det er tunge rykter om at i går når jeg kom hjem igjen, så sovna, altså foreldre kom hjem fra jobb, så ligger der en unge og søv i en sånn sommerstol ute på veien. Så det har jeg fått kjørt, altså det har vært doble økte, og det har vært to timers økte. Det har vært høy intensitet stort sett hele veien. Så det er klart, det er mye trening for ungene, men det har vært bra, altså. Det har vært veldig bra. Hverken Valseth eller Granberg er i tvil om at dette er måten å drive fotballskole på i fremtiden. Dette bør være en struktur på fotballskolen som bør føres videre, fordi at nå blir det et helt annet innhold, en helt annet fokus på fotballspillet. Altså ikke den leikdimensjonen som er vår hovedfokus før, men her før er to eldste virkelig lært et eller annet. Ja, absolutt. Det her er videre neste år, og da er det 96 og 97 som får det tilbudet. Fotballskole, fotballskole, hei, hei, hei. Ingen.